er det norsk tvers igjennom. Og prisen for den LP-platen Direct to Disc går til Frode Tingnes kvintett. Dette med direct to disk, er det dere har ikke noen vei over lydbånd og sånt som man kan klippe og lime sammen, den går direkte inn på platen? Ja, det er det endelige faktum, kan du si. Ingen hjelpemidler til? Nei. Det er ganske pussy, for da vi tok opp gramfonplater for 50 år siden på vokskakene, så fikk vi en prøve som gjaldt da for hele repertoaren, og hørte det igjen, for du vet, når man spilte de på voksplaten, så ble jo voksen ødelagt. Og så tok vi opp to eksemplarer som ble sendt hver for seg til England til viderebehandling, og uker måneder etter fikk vi høre hva som hadde skjedd. Og så kom den tekniske utviklingen med bånd og klippmuligheter og lime sammen og 2, 4, 6 og 16 spor og alle mulige. Og så går det tilbake nå omtrent som en live konsert. Ja, det for så vidt. Du kan si at vi går kanskje enda tettere inn på hver eneste nye låt, for man kan liksom... Håpet er jo det at man får litt applaus vanligvis på en konsert, altså. Ja. Og da får du pause til å trekke pusten. Men vi har kun dette lille sporet, vet du, som du setter nålen på da, i pause mellom låtene, så hele LP-siden må spilles i ett. Det er en påkjenning på både deg og dine medarbeidere som du kanskje vil presentere. Ja, det er Pete Knudsen spiller gitar. Jan-Erik Bonshaug spiller bass. Tor Andreasen spiller trommer. Og Henrik Vushak spiller keyboards. Og vi har da...